I dag skal vi lage ovnsbakt torsk. Da trenger du torskefilet, erter, brokkoli, blomkål, gulrøtter, salt, pepper og smør. Her har vi da en fersk filet. Det funker også veldig bra med frossefileter da. Her har vi da frosne erter som er kokt i 5 minutter. Etter det putter vi dem opp i en bolle, og så skal vi kjøre på stangekrem. Og til slutt så finner vi fram en ildfast form, smør i buen, grønnsakerne oppå der, torsken oppå grønnsakerne og krydre med salt og pepper.